Men jeg vil i hvert fall understreke at på denne tilstillingen så er det alle våre kjære ansatte som skal ha æren for. De har gjort en kjempejobb med dette som de ellers gjør, så jeg tenker du skal gi deg en klapp. Og ved et jubileum så skal han se tilbake, og den som skulle ha hatt et bilde i avisen, det er ikke med, men det er Karen. Men hun var ikke hjemme, da skulle listen skulle ta bilde, og hun er ikke så veldig glad vi tatt bilder med. Men jeg vil i alle fall takke henne for at hun klarte å drive stasjonen ved siden av å passe på den gale boa, ville boa, og de viltre, ikke mindre viltre søstrene. Og jeg vil også, før vi begynner programmet, få lov til å takke alle dykke kunder. Det er dykke som gjør at vi i hele tatt kan drive denne stasjonen. Så vi støtter dere opp i, nå følger jeg, jeg har ikke vært her i 70 år, men jeg føler jeg har vært ganske lenge. Og jeg føler at jeg vil takke dere alle sammen for at dere støtter dere, og for at dere kom i dag. Det var setter vi veldig, veldig pris på. Og så vil jeg ønske alle dykker som kom fra SO sentralt velkommen. Det setter vi også veldig, veldig stor pris på. Og med et jubileum så pleier det å være litt underholdning, og det skal han pulsta seg av senere i dag og lede oss gjennom det. Men vi har en egen sangskriver som har jobbet i bedriften. Hun er dessverre sluttet nå, men hun er leiget hun inn som konsulent for å skrive en sang til oss. Og det er altså Yvonne Hjelmeland. Og så har vi da en fast
trekspill, mann her i bedriften som spiller på hver julegateåpning, Nils Kjell. Og nå skal vi altså prøve å synge en sang til dere. Dessverre har vi kanskje ikke fått øvd så fryktelig mye som vi trodde. Så vi sto jo og reklamert på at dette er eminent og flott, så vi får ta det som vi ikke kan. Men vi skal i hvert fall prøve å synge en sang for dere, alle vi ansatte, om historia tilbake på stasjonen. Ja vel, skal vi prøve? Fotoapparatet ditt. Det mangler jo da en viktig person her, dirigent Knokkos. Er det noen som kan leke på ordet? Ja! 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 Yeah.
noe fint nå. Kapellmester, ja. Det var det sant. Som nå er her hver jul. Og nå har vi vært på Dåsvedsdagen, og nå er her på jubileum. Kan du gjøre noe med 150? Men da bare sitter. Nå kan vi nok rulle av så her igjen. Ok, tusen takk skal du ha. Det er en her som vi har veldig lyst til å gi en oppmerksomhet til. Og det er hun som har lagt grunnlaget for hele bedriften, og som har startet alt sånn at vi i dag kan ha en trygg og god arbeidsplass. Jeg håper, Karen, at du vil komme her og ta imot en blomsterkake. Kom da! Kom da! For det blir vel kanskje ikke så mye sang ut av det da. Men Kari, nå griper jeg fatt i deg, og som vi hørte så er du grunnleggeren av mer eller mindre. Nei, men ikke vær beskjeden i dag, du kan heller være de andre dagene. Hadde du i din villeste fantasi regnet med at du i dag skulle stå og se rundt deg på flere hundre mennesker, pluss en hel gjeng? Hva har du gjort at de har liksom holdt på? Men han som styrer nå, han er vel helt inn i kummet. Jeg regner med det. Det var noe spesielt med han. Han hadde fire igjen. Du ser fire jenter og han. Blir han grusomt fortsatt? Ja. Det var vist flere som sa ja. Så de kledde han i kjole. Tenk om de hadde opplevd boa i kjole. Det hadde vært litt av en kjole. Men nei, nå skal vi ikke gjøre det i kveld. Men det har vært greit. Ja. Jeg bør få si noe. Tusen takk og gratulerer med dagen. Og jeg hadde så lyst til å få tak i boa. For... Det er et par ting som jeg har hatt lyst til å spørre deg om, Boa. På din invitasjon så sto det, skal det gå litt fra høytaleren, for da hører jeg min egen stemme alt for mye. På din invitasjon så sto det 70 og 25. Er det du som er 70? Ja. Det er min beste plass som skal ha tråd på det her, men sammen om meg. Men Boa, når du overtok, hadde du tenkt at du skulle bli så svært som du? Nei, jeg hadde ikke det. Ja, men det er jo du som har styringen. Eller er det? Kanskje det er solfritt? Men alle vet jo at Boa, han kan komme ut med sånn disse slengbærmerkninger. Og jeg må gjøre som Solfrid at jeg fikk en lapp her. Og her står det enkelte ting. Jeg vet ikke om du står inne for det, Boa. Blant annet så sa Boa til en kvinne: hva tid skal du ha baby? Og så sier kunden: herregud, det er jo lenge siden. Ja, nå får du igjen. Og så noe annet. Så her står det litt lenger da. Det var Ann-Marie. Hun vasket hyllen en dag. Og så skulle hun vaske den nederste hyllen. Dermed så satte hun seg rett ned på giftflaska.
Du kan huske den jeg ser på deg. Den flaska sto på gulvet. Akkurat det Anne-Marie traff denne giftflaska, så sier han au! Og dermed så sto Boa i kassa, og så roper han mens alle kundene i butikken hørte: nå må du slutte å syte. Du med denne breie ræva kunne få hele flaska på tvers. Er det din måte å holde? Ja, hun jo her ennå, så... Og til slutt så har jeg en ting her. Han pleide å si til alle kundene at å betale lønn, det var ikke tale om. Vi får ta det på sosialen i stedet, ser jeg det? Ja, det stemmer. Da tar jeg 90% og da er det 70. På sosialen eller hos deg? På sosialen. Ja, vel, Boa. Fortjent. Vi får så fortjent. Ja, jeg må se på det litt. Da. Ja, vel, Anne-Marie snakket litt om lønnsforhandling, og det kommer vel til å bli beintøffe nå, da. Ja, det må vi ta for å være julebord, da. Det er julebord, ja. Er det noen med å sende meg ned på flyt? Ja, er det bare du og Solfri som skal stå igjen her, da? Nei, jeg gjør ikke fint. Vi skal alle gå igjen. Det er det fint, det var. Tror du får det like herlig tilbake, eller? Jeg ikke sikker på det. Nei, det fortjener deg. Du fornøyd med betjeningen din? Gratulerer med dagen, Boa. Tusen takk. Vi er Boa. For han har rett og slett vi utfordret, så han skal være med på konebæring. Det ble litt grann diskusjon for kona var ikke helt ting. Det ble premiering i løpet av ettermiddagen. Vi skal ha sykkeløp, vi skal ha pølsespising, og vi er tilbake igjen om bare få strakser, hvor vi skal fordele det hele. Så jeg sier som Solfrid, ikke gå, her kommer hun. Og så trekker vi noen med par til kvelden.